Magnus Jøndal, veteran på Follo, kan vi vel si nå? Ja, jeg vil bli blant de som har vært lengst. Kan du fortelle litt om deg selv? Hvem Magnus Jøndal? Ja, jeg 25 år, jeg opprinnelig fra Tomter, flyttet til Langhus. Går på idrettshøyskolen, skal bli gymlærer. Hva liker du å gjøre på fritida? Nei, fritida tilbringer mest tid foran TV. Jeg sliten etter treninger og er deilig å ligge i sofaen. Kan du beskrive hvilken egenskap drømmedama har? Det er ikke noe som du ikke sier noe feil. Hva skal vi si da? Snill og hyggelig. Og hyggelig å være sammen. Ja. Det er det viktigste. Og du har dame? Jeg har dame. Ja. Hva ditt beste håndballminne? Beste håndballminne med Follo er det når vi holdt finalen. Cupfinalen? Ja. Hva tenker du om sesongen vi går inn i nå? Det blir spennende. Vi har en veldig ny tropp og ny trener, så jeg veldig spent. Tror det kan bli bra. Kan du beskrive favorittøkta di? Hva inneholder den? Favorittøkta mi består av litt fotball, oppvarming. Egentlig bare mye skudd. Mye skudd? Ja. Det er viktig. Nå har du vært i Follo en del år. Hvordan trives du? Jeg trives veldig godt her i Follo. Jeg har jo spilt her i 28 år. Og mange har forsvinnet, men jeg trives fortsatt godt. Hvilken plass kommer Follo på i årets sesong, og hvorfor? Litt oppmest, jeg skulle si topp 3-4. Hvorfor? Jeg vil si, har fått et veldig godt offensivt lag. Får mer fart, og når det blir godt samspill, så tror jeg det blir veldig bra. Hvem vinner Postenligaen 2013-2014? Vinner Postenligaen? Nei, det er jeg litt usikker på. Harslund blir alltid god, Elverum. Jeg tipper den står med Harslund med Laurum igjen. Ja. Men da var det det. Takk for det.